Hei, velkommen til en ny episode med Zonen. Vi er her. Hei, Multi. Hei, vi er her. Vi står vi oppe her i mobfarmen, eller det som skal bli en mobfarm i hvert fall. Ja. Vel, akkurat nå så er vi vel i oppsamlingsstedet, og vi har fått noen smålige nye planer, fordi vi kom på en kul ting vi kunne gjøre med den farmen. Det stemmer. Du kan forklare opp. Du da. Ja. Ok, så dere har sett nå at vi har lagt opp noen sånne der, hva heter det blokken her? Polish Diorite, bare sånn for å markere noen greier. Ja. Og det som er greia er nemlig det at fordi vi ønsker muligheten på å kunne trykke på en knapp og gjøre, og rett og slett gjøre, hva heter det da? Å gjøre mobfarmen om til en XP-farm hvis vi ønsker det. Fordi ja, den kommer til å lage så mye drops, og fordi du, altså, du kommer til å lage sykt mye drops uansett, så kan vi liksom skru den av noen ganger og samle opp for eksempel zombier og sånn. Så det vi tenker å gjøre er å lage sånne water streams som tønner dem. Selv om de kommer langt ut på siden her, så blir de da transportert sånn at de alle sammen faller ned i disse fire hullene her. Det kommer til å være hoppere på, og så videre. Så yep, for å kunne da gjøre det om til en XP-farm, så trykker man bare på en knapp, så dispenser det vann, og så kan man sitte og wacke og slå, ikke sant? Mm-hmm. Så det kan bli bra. Men for å gjøre det, så må vi da flytte hele det rommet som vi nå bygde opp her. Den kan vi egentlig flytte ganske mye høyere opp. Altså, for å være nøyaktig, var det 22 blokker man kan dø av. Vi flytter den til 25, bare for å være sikre, for at vi har litt høyde. Og så må vi bygge mobfarmen 25 blokker høyere oppi der igjen. Så det blir ganske... Yeah! Så egentlig da, det jeg kan gjøre med multi først, det er at jeg kan bygge meg opp 25, bare sånn, bare rett opp fra kantene på den her. Og så kan du begynne å ta ned de på siden her. Høres ikke det ut som en plan? Jo, vet du hva, vi gjør det sånn. Og så kan vi egentlig bare vel sette på en litt av timelapsen og sånn, mens vi gjør det, så får dere kose dere. Sett dere tilbake, og nyt den gode musikken som vi har satt på for dere. Så snakker vi. Truls jobbet veldig mye her, og vi har til og med laget en heis. Truls, ta oss og demonstrer heisen vi har laget, eller du har laget. Jeg må bare påpeke en ting. Hva er det du har holdt på venstre siden her? Hva er det du har gjort på venstre siden her? Det ser ikke pent ut, det skal fjernes. Jeg beklager, det ser ut som... Du, jeg tuller ikke når jeg sier at det potensielt kan være en del av bygningen. Ja, nei, men ok. Et par sånne stolper som bare er sånne løfte beams, liksom. Ja. Ja, vet du hva, det... Nei, jeg vet ikke. Ta den ned. Herlighet. Ja, jeg gjør det senere. Men nå skal vi vise heisen. Ja, vi har laget en minecart-heis. Ja. Som vi sier, og dette er nedgangen. Og det vil si at, fordi når man trykker på en kart, så går man i den. Hvis jeg peker opp, og trykker på kart, holder inne, så havner jeg plutselig på toppen. Det skal jeg også vise. Hvis jeg går ned i karten nå, og så bare... Da er vi på toppen. Og så... Og her har vi fått laget... Oi! Ikke bli en av dem! Sånn. Dette er da mobsamleren. Det er det. Så mobfarmen kommer til å være rett over. Ja, de skal falle ned her, og så skal de renne ned i dette såkalt hølet Truls har laget her. Og så skal de falle ned og dø sånn som jeg gjorde nå. Ja. Jeg fikk expendien. Damn it! Jeg har dødd fire ganger. Nei, ikke fire, jeg har dødd. Mens vi har holdt på med dette prosjektet, så har jeg dødd 8 ganger. Det er så bra! Jeg er så flink, jeg er så kul! Hvor lang tid tar det før du kommer deg hit igjen da?
Ja, det tar jo ikke lang tid av det da. Nå må jeg gå ned da, for jeg gikk feil. Du hadde mye, dritt på deg, sier. Det hadde jeg. Jeg passer på ikke å gå feil. Ja, ja. Ok, så, ja, du er det her. Her, ja. Kult. Hei. Nydelig. Så det som har skjedd her, dette her er jo da oppsamlingsstedet. Det vi skal gjøre er at vi har da masse chests og sånn her. Vi kommer til å sette opp et litt større chestesystem, kanskje, enn det som er her. Mulig vi kanskje må gå litt med redstone, bare for å finne en løsning på det. Du sitter fast, ja. Hvordan havna du inni der? Hoppa du bare, ja, du bare, parkour, nedi der, yes! Jeg trodde tingene mine var der. Gi meg tingene mine, er du snill. Jeg har ingen av tingene dine, det ligger i den kisten der. Åja. Du ble plukket på hopperne. Akkurat sånn som Ballonstarne kommer til å samle. Hæ? Hva skjedde nå? Akkurat på samme måte som at monstrene sitt loot blir samlet på, i samme kjesten. Basically. Basically. Det er så basic, ass. Ok, så dette er området der, og nei, hvorfor går du ned der da? Jeg hoppet bare ned. Tydeligvis. Noen ganger så lurer jeg på hva du spiste til lunsj. Ja, ikke sant? Nei, jeg er ikke god. Yes, nå skriver jeg opp og ned på de der greiene her. Du skriver? Det er kult da. Ja! For det er jo ikke greit, bare å være sånn. Jeg skjønner ikke hva som skjer. Jeg skjønner ikke heller. Vi prøver å være effektive, og jeg prøver å lage en en mobfarm. Men Martin her, han bare... Jeg er bare teit, jeg. Jeg bare går rundt og bare ødelegger, jeg. Nei, vi har... Nå, skjønner dere. Nå skal vi fortsette... Vi skal vel egentlig begynne på selve spawneren, skal vi ikke det? Også, selve mobfarmen. Og så... tenker vi at Truls skal stå for hovedet... Stå på... Oh god, every time. Ok, vi tenker at Truls skal stå for selve liksom bygget av mobfarmen. Jeg skal selvfølgelig hjelpe til, for vi er jo begge to som gjør det greiene her. Men jeg skal gjøre litt design også, jeg skal prøve å liksom få det til å se... Du kan liksom fylle opp det jeg starter. Ja, start med design. Ja. Jeg tror det er rett og slett vi bare setter i gang før jeg dør noe mer, så... Let's go! Breakfast! I told myself that you were right for me, but felt so lonely in your company. But that was love and it's an ache I still remember. You can get addicted to a certain kind of sadness, like resignation to the